Takk, ordstyre. Gode landsmøte. En sentral tanke i Senterpartiet at den som har skoa på, vet hvor den trykker. Gjennom trepartssamarbeidet skaper en kultur for kontinuerlig forbedring innenfra, basert på medarbeidernes egne erfaringer og ideer. Dette er utsagn som er hentet fra rapporten som ligger til grunn for tillitsreformen, og han Beate, godt utført oppdrag. Jeg oppfatter at i tillitsreformen ligger stor vekt på det lokale trepartssamarbeidet. Som tillitsvalgt gjennom flere år er jeg hjertens enig. De gode løsningene kommer gjennom et tillitsbasert samarbeid mellom partene. Men, kjære venner, i forslaget som er lagt frem savner jeg fokus på en stor utfordring for dagens trepartssamarbeid. Bruken av profesjonelle, ofte internasjonale, forretningsorienterte konsulentselskap til å drive frem utviklingen i kommunen-Norge. Det synes jeg er synd. Fremfor å stole på de som allerede vet hvor skoen trykker, leies de inn kostbare konsulenter. Først må de undersøke og forstå, deretter konkluderer de med hva som er problemet eller mulighetene, og til slutt legger de frem en detaljert beskrivelse av hva som må gjøres. Denne beskrivelsen er gjerne illustrert med uforståelige figurer og fremmedord som tjenesteproduksjon, kategoristyring, konsolidering, gevinstcase, kostnadsambisjoner. Og hadde Trygve vært der nå, så vet han hadde fått mareritt til natta. Og hører sånne meningsdomme begrep. Eksempel på sånn slik konsulentbruk finner vi i saken om trafikkstasjoner. Et fransk konsulentselskap som skryter av de en strategisk partner for verdens mest krevende selskaper, har i en 240-siders områdegjennomgang av Statens vegvesen identifisert effektiviseringspotensialer og organisatoriske tilpasninger. Resultatet for oss vanlige folk: av 75 tradisjonelle trafikkstasjoner foreslås 58 omgjort, 24 skal legges ned. Landsmøte, hvis vi mener alvor med vår uttalte tillit til trepartssamarbeidet, må vi politikere gå i bresjen for aktivt å vise tillit. Ikke ring en venn i form av et konsulentselskap så fort endringer er på gang. La de som har skoa på fortelle hvor den trykker, og ikke minst hør selv på hva de forteller. Gi ansatte og deres ledere handlingsrom. Kjære venner, etter valg vil vi ha en historisk god mulighet til å styrke trepartssamarbeidet i hele Norge. Etter valget vil vi folkevalgte være med å bestemme hvordan hele kommunen Norge skal utvikles. La oss ha tillit til partene. La oss ha tillit til oss selv. Takk for meg.